Fredrik Bergli, ja. Du debuterer i dag med å spille 0-0 mot Jerv på stoppeplass. Du holder nullen. Hvordan ser du på du og laget holder nullen? Hvordan ser du på matchen? Nei, det en match hvor vi har litt mindre ball enn Jerv, men vi skaper mange flere sjanser enn de. Så vi føler litt at vi burde tatt med oss alle tre poenga i dag. Men som personlig så det jo selvfølgelig debutnerver, men jeg følte jeg spilte meg opp i andre gangen, og viktig å holde nullen selvfølgelig i debuten. Så det... Nei, vi litt misfornøyde akkurat nå, men vi får lære av det. Hva tror du om de resterende de kampene som kommer nå? Ålesund borte neste helg, hva tror du om den? Nei, altså det hadde vært mye bedre å reise til Ålesund med 7 poeng, men vi må bare prøve å spille vårt spill. Ålesund har vært gode, men de ikke noe umulig lag å slå, så vi må gå inn i kampen med en offensiv innstilling. Men dere kriger bra i dag, i hvert fall. Hva sa Tom til dere før matchen? Nei, vi visste at det ble en krigematch. Det mye dueller. Veldig, veldig sterkt lag, sånn fysisk. Vi nok litt underleggende der i dag, men vi står opp, og det viktigste var jo ikke slippe inn helt på slutten. Det har vært utrolig bittert, spesielt når vi har R2 i tveileggeren, og med seg sitt frispark på slutten. Så nei, alt i alt helt middels dag. Men du gjør en bra figur fra stoppeplass. Det blir i hvert fall ingen bakling, så det vel din hovedoppgave. Så ja. Gratulerer med debuten. Ja, tusen hjertelig takk. Ha det godt.